Dette Stereo 8 Track, og I dag jeg bare innom for å kjapt vise hvordan man åpner denne typen 8-sporskassett som jeg har lagt fram på bordet foran meg. Dette her en kassettype som jeg har valgt å kalle for 2-klippskassetten. Den til forveksling lik den kassetttypen her. Eneste forskjellen det at de 2 klipsene nede I hvert hjørne, de mangler og slått sammen til ett klips på midten bak etiketten. Og vi ser det litt tydeligere her på den kassetten her, for her det stikket høl på etiketten for å komme til det klipset. Det en ting jeg hater å gjøre, å stikke høl, ødelegge en helt hel etikett bare for å få åpnet kassetten. Så det prøver jeg å unngå så sant det mulig, og på den kassetttypen her så det faktisk mulig å åpne den uten å ødelegge etiketten. Så det tenkte jeg å vise dere nå I dag. Det eneste verktøyet vi trenger, det et flatt skrujern som passe stort til å passe I det klipset vi har her. Jeg pleier å bruke klipset på baksida, så sant det tilgjengelig at ikke etiketten dekker eller noe sånt, for på framsida her så det lett å etterlate stygge merker. I hølet på baksida her så spiller ikke det noen rolle, så jeg stikker skrujernet inn på baksida. Når vi beveger skrujernet litt opp og ned, så ser vi det at når vi bender skrujernet ned, så begynner det klipset å gi etter, bevege på seg. Da kan vi bare ta tak her oppe og skyve kassetten fra hverandre, dele den I 2. På samme måten kan vi gjøre det med klipset her hvis vi stikker høl på etiketten. Det samme type klips, men det skal vi som sagt prøve å unngå. Det klipset på midten under etiketten her, det fungerer omtrent som en slags krok. Det overdelen hekta innpå underdelen og sitter sammen I en sånn type krok. Så for å få det her fra hverandre, så må vi bruke litt makt, samtidig som vi må være forsiktige for ikke å ødelegge klipset. Så det krever litt teknikk. Derfor så anbefaler jeg at du prøver på en kassett du ikke så redd for I første omgang inntil du får inn den teknikken. Men når du først har fått gjort det noen ganger, så det mulig å gjøre dette her helt problemfritt med den kassetttypen her. Teknikken går da altså ut på å få hekta den kroken av. Det gjør vi ved å løfte overdelen opp samtidig som vi skyver den bakover. Vi må jo selvfølgelig holde igjen underdelen, og så ta tak I overdelen, løfte opp og skyve bakover med passe makt, uten å ta I for hardt. Men jeg skal vise det her nå. Vi løfter opp, skyver bakover, til det sier knepp, og kassetthuset deler seg. Da ser vi at vi klarte å få til det uten å skade det klipset her på overdelen, eller kroken her på underdelen. Begge to like hele, og det samme etiketten. Og vi har full tilgang til kassetten innvendig, og kan bytte både metallteip og trykkpute uten problemer. Verre var ikke det. For å sette den sammen igjen, så gjør jeg det bare motsatt vei. Jeg starter nederst for å hindre at etiketten kan komme I klem I sprekken her. Liner den opp der først, og så liner jeg bare opp overdelen og underdelen til hverandre, og passer på at båndet ikke kommer I klem, at den kommer på innsida av hempene her. Sånn. For eksempel, og liner overdel og underdelen opp, og da det bare å klemme sammen kassetthuset på begge klipsene, sånn at de sitter godt sammen. Verre var ikke det. Ikke glem å følge oss på sosiale medier,
Facebook, Instagram eller YouTube, og besøk oss gjerne på vår nettside stereo8track.com. Lykke til, og takk for følget!